vi har jo et piano her. Det er jo en synd og skam å ikke bruke det når det... Ja! Det er en sjanger dere ikke har fått prøvd dere på der inne. Den mest kjente og aktuelle sjangeren faktisk i disse dager. Aktualitet. Vi snakker om reality-sjangeren. Og ikke minst ja. Reality-låt-sjangeren. Nå har du vært i din egen stjernekamp-boble noen uker. Men det har kommet låter fra både Frank Løke og Melina fra X on the Beach. Ja, jeg er jo sånn bare bevisst ikke hører på en gang, jeg. Så jeg har liksom ikke... Klarer du det? Det er det eneste folk snakker om. Ja, nei, jeg skal ikke være med å få den ballen til å rulle, rett og slett. Nei, du skal ikke det, nei. Fordi, nei. Vi hadde egentlig tenkt å høre med deg nå om du kunne prøve deg på refrenget til Melinas Bitch, hør her. Bare for å se om du klarer å gjøre alt vakkert. Du er stygg, du er feil, du er bleik. Hva faen? Du drar ned håret og tror du er deilig. Du er ikke en dritt, bare hør her. Når jeg kommer inn, øya går i spinn. De ser på meg og tenker opp. Deilig, deilig kropp, yeah, yeah. For å få meg må du være en prins. Gi meg alt jeg vil, men aldri, nu aldri får det til. Oh, yeah. Du er stygg, du er feit, du er bleik. Bitch, hør her. Du er stygg, ja, du er feit, du er bleik. Bitch, bitch, hør her. Du er stygg, du er bleik. Du er dum, du tror du er deilig. Du er stygg, ja, du er feit. Og da bare setter jeg fyr på alt. Jeg synes det var veldig fint, ja. På første forsøk.